Ja, det, vi visste jo selvfølgelig allerede for lenge siden at årets viktigste fotballkamp den skulle gå denne uken. Og vi ville, som det aktuelle programmet vi ønsker å være, gjerne ha Drillo her i studio i dag for å gi sine kommentarer til den kampen. Men det gikk altså ikke, for Drillo kunne ikke i dag, så vi var altså av praktiske grunner nødt til å gjøre intervjuet allerede for en uke siden. Altså før kampen. Men her er i hvert fall Drillos kommentar. Nei, jeg synes 0-3 var urettferdig. Vi spilte en bedre kamp nå enn vi gjorde mot hollenderne i 1993. Og nok en gang så er vi altså det laget med flest poeng som ikke går videre. Ja, det er kanskje mange av dere som nå tror at Drillo er synsk, siden han visste at resultatet ble 0-3 før kampen. Men det var det ikke, det var bare vi som var veldig profesjonelle, og simpelthen lavde 813 forskjellige opptak med Drillo for å være helt på den sikre siden. Her kommer noen av de som ikke ble aktuelle. Det er klart at jeg hadde ikke ventet at vi skulle vinne med 6 mål, men på den andre siden så hadde jeg heller ikke ventet at Nederland skulle stille med 8 mann i angrep og ingen i mål. Det er sånn fotball er. Jeg vet at mange av spillerne drømmer om proffkarriere, men at to av de norske spillere skulle gå over til Holland midt i kampen, det hadde jeg ikke regnet med. Nei, 0-7 var kanskje i overkant, men du kan si at når hollendere er så taktisk utspekulerte at de kommer ut på etter pause og spiller hele annen omgang uten bukser, så er det klart at da blir guttene gående imellom, og sånn gjør man ikke ustraffa i dagens fotball.